Välkommen tillbaka till Norway Twins. Jag är Pia. Jag är Guro. Och detta är mamma Norway Twins. Jag måste tänka mig om varje gång. Norway Twins mamma. Mamma Norway Twins. Ja. Idag så ska vi ha en taste test och nu känns det som en evighet sedan sist vi har filmat en taste test. Det var en period där det blev väldigt många så vi har tagit en sån paus från det, men nu är vi tillbaka. Yes. När vi var i London i november så fant jag 4 choklader i en inte en matbutik, men det var på Westfield Center i alla fall. Ja, jag tror det var i den butiken där jag köpte med den där panda. Ja, och där jag köpte den gro grejen till Petter. Ja, det var en sån dildal butik som vi kallar det. Men det här är då Stateside Treat. Det stod lite med små bokstäver så jag såg inte vad det var. Så vi har 4 choklader. Vi har med maple bacon pancake smak. Oj, varför inte? Key lime pie. Ja då. Ice cream float. Yes, tack. Och peanut butter and jelly sandwich. Nej, så rart. Helt vanlig chokladsmaker. Ja. Men jag syns vi ska börja med den mamma har där. För den hörtes värst ut. Vad var det du hade, mamma? Ja, det, key lime pie. Ja. Det är key lime. Ja. Lime pie. Alltså lime pie. Det är alla ostekakor tänker jag. Mm. I chokladsmak. Petter Viker som är uenig. Vad skulle du säga, Petter? Okej, man skulle säga äsch. Ja, den var mörk. Jag hoppas inte alla är mörk choklad. Ja, för det kommer att vara så god så det kommer att ha. Bryta en bit till mig och så hjälper det mig sånt, tack. Cheerio. Mm. Okay, det är som att sitta på en limebåt och så nej, nej, nej. Nej. Go boom. Boll. Jag sa det ju. Nej, jag fick du måste smaka du va. Nej, men det går här. Det är att det blir såna fruktbitar som blir sån seige. Men fruktbitar. Ja, det var det som var problemet. Ja, det är fruktbitar. Det smakade bara allt för mycket lime rätt och slett. Alltså lime och mörk choklad. Allt for mye lime, ikke noe pie i det hele tatt. Jeg er så glad i choklade, ja ja. Det her er da peanøttsmør og syltetøy sandwich. Det står her at det er creamy peanut butter med syltetøybiter og crunchy bread i melkesjokolade. Noe som brødsmuler. Vil si at, altså, altså for... Nei, og den her er god. Med en gang så smaker jeg syltetøy. Mm. Jeg fikk noe annet. Den her kunne man spist hele dagen. Hvor er peanøttsmøret, spør du meg? Ja. Det smaker bare syltetøy. Eller brød. Du merker ikke det heller. Nei. Nei, men jeg synes den var ikke dum den heller, synes jeg. Nei, altså, den var god. Jeg skjønte ikke helt. Jeg kan kaste oss ut i bacon da. Ja. Det var, du smakte jo bare syltetøyet. Men nå skal vi jo spise noe som på en måte ikke har noe med sjokolade å gjøre det helt tatt. Altså, peanøttsmør og alt har jo det. Maple bacon pan. Altså, ja, maple syrup, ja. Lønnesirup. Og så er det pannekaker. Jeg tror den her kommer til å bli god. Den var salt i hvert fall. Lortpånn. Så nå har jo dere spist den opp da, men. Nei, se på fronten. Nei, se på fronten. Oi. Det ser ut som noen har sørt hvit sjokolade på. Jeg synes jo ikke den her var gæren. God, nei, men kanskje jeg, ikke. Lukt på den. Ja, altså han lukta jo ikke noe sånn. Han lukta veldig sånn smoky, altså sånn... Lukta bacon. Ja, men jeg vil ha med meg, det var fascinerende rart. Nei, jeg synes ikke den her nødvendigvis var veldig god. Ikke heller, men det var mest fordi at jeg hadde store håp til den her, og nei. Det vet jeg ikke. Ja, den siste er da ice cream float, som er da cola og vaniljesmak med popping candy in white chocolate. Hva er popping candy? Og det er sånn som smiller i munnen. Skjønner du vel? Ja. For vi har jo hele platen. Og det lukter tyggegummi. Vi har hele platen. Oi. Spiser den, begynner vi. Ok? Lukt på. Lukter tyggegummi. Ok, klar? Mhm. Lenge siden jeg har smakt en sjokolade som er så søt, men... Ja, så må lukke øya litt, for det er hvite sjokolade. Jeg er ikke sånn bilsjokolade. Nå begynner det å poppe. Nei, har jeg svelget den for fort da, kanskje? Ok. Er det sånn sjokolade man skal suge på? Ja, søtt. Det oppsetter seg veldig her. Men jeg tror faktisk jeg synes den var best. Ja. Nei, jeg likte det. Jeg likte alt det. Jo. Jeg tror kanskje den her var best.
ice cream floaten, eller hva? Ja, den første synes jeg ikke var så veldig, veldig god. Den, nei, den key lime pieen, den var verst, synes jeg. Mm. Og så tror jeg det må være... Den peanutbutteren var litt, du ble litt skuffet, for jeg hadde forventet mer smak. Men og så kommer pancake-tingen, og så peanutsmøret, og så ice cream floaten på førsten, eller på toppen, for meg. Ja, jeg er enig. Jeg også tror... For det var ikke sånn ille, liksom, men det var ikke akkurat... Jeg skulle ønske smakene kom litt mer fram, for liksom... Sånn som de selger dem da, med på en måte pakningen og alt det der. Så skulle jeg ønske at de forskjellige smakene kom litt mer fram i sjokoladen. Jeg tror ikke jeg går bort fra melkesjokoladen enda, for å si det sånn. Nei. Det er ingenting som Freya melkesjokolade. Jo, Freya fra Firkløver. Jo, men det er Freya sjokolade. Det er jo, ja. Det var morsomt. Det var morsomme smaker. Og, ja. Og du kjenner det at når du spiser, det som er fordelen, vet du, når du får veldig mye søte smak, veldig mye smak, så orker du ikke å spise så mye. Nei, du blir så mektig. Nei, jeg kunne ikke spist hele plata av den der ice cream floaten, for den... Jeg kunne ikke spist altså, hele plata av noe av det, men den var best, kunne jeg det. Men jeg hadde jo aldri i verden klart å spise en hel plate, da hadde jeg blitt barn. Så, blir veldig mektig. England, USA, hvor noe enn det her kommer fra. UK. Jeg tror det er kjøpt i England, men det er sikkert en sånn der amerikansk ting. Den er faktisk laget i... Så England, fortsett å komme opp med rare smaker på sjokolade. Jeg tror aldri jeg har spist bacon i sjokolade før. Nei, ikke jeg. Men det, selvfølgelig, nå var ikke det fremtredende. Det var bare bitte lille salte som egentlig smaker. Og så var det mer lukt da. Ja. Mm. Det lukta mer bacon enn det smakte bacon, for å si det sånn. Ja. Men i hvert fall, godt var det, kan vi si det? Nei, all interessant. Over. Interessant, kan vi si. Fascinerende godt vondt. Ja. Det blir litt sånn at du får lyst til å smake mer. Altså, det er noe med de smakene som gjør at det men den der key lime pie, ja, den... Ja, men er du ikke noe glad i lime eller sitron, så var det i hvert fall... Det fikk meg til å tenke på mojito, da. Så jeg fikk mer lyst på mojito enn key lime pie, for å si sånn. Mojito-sjokolade. Åh, det var godt. Men i hvert fall, da sier vi tusen takk for at mamma ble med og smakte på rare sjokolader. Takk for at jeg ikke fikk bli med. Tusen takk til Pia som kjøpte dem. Ja, ja. Og tusen takk til meg for at... Du er med og smaker. Ja. Ja. Så tusen takk til deg som så på, og så legg igjen en kommentar og fortell oss hva dere syns om disse smakene, om det er noe dere kunne tenke dere å smake på. Legg inn et forslag til en video vi kan gjøre sammen med mamma, så får vi jo helt sikkert med flere ganger. Og legg inn drømmesmaken på sjokoladen. Hvis du skulle lagd mojito-sjokolade, hva hadde du byttet ut mojitoen med? Ja. Yes! Det var lurt! Fortell oss din drømmesmak på sjokolade. Ja. Så får vi sikkert... Ostepopp-sjokolade hadde vært min. Ok. Kombinere liksom de to tingene som jeg liker best. Ja, men det er bare å smelte melkesjokolade og putte ostepopp oppi, og så bare... Ja. Ok, da er det en videoforslag. Ja, ja, ja. Vi kan ta vår små. Hva kan man putte i sjokoladen? Altså, jeg har en sånn filosofi som heter alt blir bedre med sjokolade. Så... Og så is. Sjokolade og is. Ja. Sjokoladeis. Så gikk vi opp topic, vi prøvde å si ha det. Så tusen takk for at dere så på, folkens. Vi ses, og så får dere ha en kjempefin dag. Ha det! Hei.